For alle norske galoppfans så ventetida over. Det nemlig klart for åpning av banen på Øvrevoll for denne sesongen, og da det mange som gleder seg, Morten, og du skal hjelpe oss også igjennom denne sesongen her, så også med den første runden. Vi klar med et Øvrevoll som står her etter en kald vinter. Det har vært kaldt og snurrikt, ja. Men det har faktisk vært til en fordel for hestene som står trent på banen i alle fall, fordi i denne vinteren har de galoppert på snø, og det kan jeg ikke huske. De siste 15-20 årene har vi aldri fått til det. Nå har det vært galoppspor på gressbanen, full fres i snøen, og våren har vært myk og greit, så det har ikke vært noen avbrekk. Så de trenerne som står på banen, de har hestene godt forberedt. Mm. Uansett i dag, på en sånn åpningsdag, så det litt ekstra vrient å spille, og du har kanskje klødd deg litt i huet i forkant her. Ja, nå det er mye gjetting her nå, altså. For man kan stå og se på treningsarbeider og høre til på stalltips, og stort sett så er alle litt i videre. De vet ikke nøyaktig hvor konkurrentene har hestene sine, og ei heller hvor de har sine egne. Så det er ikke så veldig fyldige felter, som det som regel heller ikke er på den tiden, men dette er vanskelig. Men la oss likevel prøve, og da kan vi jo safe litt da, til å begynne med Morten i V5 med et lite felt også, som du er inne på. Men dette mener du et garderingsløp? Kanskje ta på hele gjengen? Ja, vi feiger i starten her. Putter på alle i løp 1. Skal du redusere noe, så tror jeg at Lord of Trouble nummer 5 her er hesten som får slite. De andre 4, det er hvilken som helst av dem kan vinne. Ja, men ta på hele gjengen i V5-1, sier Morten om i innledningen, også til V5-2, hvor du skal lansere en banker. Og da var det selvfølgelig ikke så lett å finne et holdepunkt til spillerne. Hvorfor landet du på V5-2 her? Nei, jeg lander på nummer 5, Fredde, for han kom til Katrine Eriksen i fjor og brukte litt tid på å finne seg til rette, men avsluttet sesongen veldig, veldig bra. Riktignok ble det én seier, men 5 annenplasser ble fasiten. Og her har vi ham lengst fra kamera i hans siste løp for sesongen, og han blir plukket ned der også til slutt. Men han er en stabil, veldig ærlig og sterk hest, og med de forholdene vi har hatt nå, og med bane som sikkert blir litt krevende, så tror jeg det er et fint løp for Fredde, og jeg fant ikke noe bedre holdepunkt uten å ta noen rapporter lagt til grunn her. Fredde er en... Det er godt å gå for de gamle, solide hestene. Ja, da blir Fredde et anbefalt holdepunkt, en banker i omgangen, og så skal vi se på en hest som du mener litt overvurdert i sammenhengen, som kan kanskje ruse på litt og få det litt til slutt. Ja, jeg tror det. 5 Palomine i tredje avdeling er for mange et naturlig førstevalg. Her leder han inn på oppløpet, som han så alt for ofte gjør, eller ikke alt for ofte, men nesten alltid gjør. Men her stummer han litt på oppløpet, det går for fort tidlig, og nå møter han en annen hest i feltet her, 3 Puyol, som også er en lynrask hest fra start. Jeg tror de kommer til å være litt overivrige, og kommer til å overpace dette løpet. Jeg tror han kan få det godt i beina til slutt, sånn som han gjorde i løpet vi akkurat ser her. Mm. Og da tenker du hva om løpet? Det er en favoritt i fare, og både han og Puyol løper samme risiko. Bak dem er det jevnt. Jeg vil nok kanskje henge meg på 7 Rock Dancer, hvis Carlos Lopez får ordentlig fart på ham tidligere i løpet. Han gikk også veldig bra i fjor, kom ofte veldig sent inn i matchen. Men Carlos har ikke ridd hesten før. Han er en tryllekunstner på å få hestene litt mer skjerpa, litt mer med i løpet. Og det kan fort være vinneren. Ok, da skal vi finne et objekt til spillerne i den fjerde avdelingen. En hest ved navn Rock the Boat, som nå har gjort svenske av seg. Ja, Rock the Boat har vært i trening hos Jakob Fredheim, som dessverre har lagt opp og ble solgt til Sverige. Han har gjort én start i år. Han har ikke vunnet flatløp på Øvrevoll siden mai 2014. Men det skyldes egentlig bare... Ja, det er lenge siden. Og han er en uærlig hest, for han kan mye mer enn formtallet egentlig viser. Her hadde han denne ettermiddagen, så hadde han litt lyst. Her blir han nummer 2, henger på hele veien inn. Og Rock the Boat har fordel av at han har startet én gang i Malmö. Gikk all right, hang med lenge, ble trøtt til slutt. Men det løpet har gjort ham godt, og nå kommer han tilbake på hjemmebanen i ny regi. Jeg tror Rock the Boat er en spennende outsider. Ok, er det andre du vil nevne i det løpet her?
Ja, en Favia har vi fått gode rapporter på. Hun startet sesongen formidabelt i fjor. To seire, en annen på de tre første løpsdagene. Ble løftet mye i handicap, men rapporteres å være i strålende form nå også, så hun kan komme til å lede hele veien. Men utgangspunktet ved starten på sesongen er mye tøffere for henne i år enn det var i fjor. Og utover disse så er det veldig åpent og jevnt. Da har vi jo vært gjennom det meste, bortsett fra V5-finalen. Skal vi ta noe ord om det løpet også, mens vi er i gang? Ja, finalen er også en åpen affære. Ciccarelli, nummer tre her, vant to strake på slutten i fjor og blir sikkert favoritt. Jeg tror det er tøft å løfte seg rett opp en ny klasse. Jeg vil gjerne se ham i banen først. Jeg har tro på 7 Jorga. I det hele tatt så har jeg også tro på hestene til Ari Hildmo. De har vært tidlig i form på våren før, og de kommer helt sikkert til å være det igjen denne løpsdagen. Og hans beste bud for dagen, tror jeg, er nettopp 7 Jorga. Ok. Da er vi gjennom det, og da kan man glede seg til vi er i gang med galoppsesongen igjen, eller hva? Det blir moro. Ja. Bra. Da takker vi Morten Myhre for tipsene til omgangen, og så ønsker vi alle spillere lykke til.